Cariola. Legion Commander. Because fuck you, that's why. Skagola. 5 seconds. Det er jeg ikke med på denne draften her, jeg fett. Because fuck you. Undying. Nei, jo, undying er jo porno. Medusa er jo porno. Would hit like fuck. Faen for en klovn! Take a chance on me, and I still be. Me.
Da kjører dere nå bare refresher og nims begge da. Game over det. Game over, man. Game over. Yes, please. Fuffis. Gravo Kipros Koloko. What the fuck am I doing here? It's on a mission. Yeah. Fordi branch er beste itemen in game. Lett. All day, every day. Every day I'm shuffling. Nei. Sentries for pusegutta. Ah. You have to get out of here. They're trying to kill you. Skal bestå her. Bare stekke alle campene så ofte som mulig. Det er sykt bra når Medusa får litt fart på innbuen. Too slow for school. Stekke og pulle hele tiden. Akkurat som sist. Jeg holder på å si... Dess, faen nå trekker jeg hjem, så lenge han ikke kommer i nærheten av creeps, så er det greit. Og hvis du puller hele tiden, så kan jeg holde han unna. Spesorolo taktiksu.
Hvorfor bruker den abilityen der? Ja, men den gjør jo ikke noe. Chile. Every day I'm... Shit! Det var... Det var flott. Har de wards, tror jeg?
eksplosjon. Skal vi se etter? Pushe tårnet, eller? Ja, greit, ja.
tower's in a bit of a bind. Aye! Non è spessa scago. Mec. Fan går du av mec? Da går han inn.
Aight, bruh. Every day I'm hustling. Seriøst? Shit. Nei! Har han virkelig levelet den der? Hvis han kan ha fått ut dem også. Og hjulen er brukt.
Vi bare fortsetter, vi. Uten like. Nei, jeg vil ha med meg edderkoppen min. Yeah.
Singapore. Oh.